Helt i utkanten av Hamresanden finner man dette bygget. Kanskje ser ut som et servicebygg eller et teknisk bygg som ikke i bruk. Men dette falleferdig, råttende, illeluktende bygget altså Hamresandens eneste toalett på denne siden. Ikke veldig innbydende, og heller ikke åpent. Så om nøden stor, så må du nok dessverre bare finne deg en busk på Hamresanden. Mens jeg står utenfor toalettbygget, møter jeg Shia, Ahmedi og datteren. De hadde tenkt seg en tur på toalettet, men slik ble det ikke. Hva synes du om at Hamresandens eneste toalett ikke åpent? Nei, det jo veldig kjedelig da, fordi tenker liksom, det jo mange som besøker Hamresanden, spesielt på sommeren. Og så, hva skal liksom, de gjøre da, uten toalett her? Så det liksom ikke akkurat hyggelig å gjøre det inne i skogen her heller. Så det jo veldig dumt da, det skulle jo gjerne vært toaletter her da, siden det mange besøker som, mange som besøker det da. Hva gjør dere nå da, når det ikke er... Nei, det et godt spørsmål. Vi må liksom rett og slett bare tenke, altså de voksne kanskje klarer å liksom holde seg litt, men de barna gjør jo ikke det. Så da må de liksom få gjort det på en måte en eller annen plass.